er å gjøre noe gøy sammen på en likeverdig arena. Folk kan glede seg og se hva vi har klart å få gjort noe så mye gale. Gale på en god måte. Ja. Det er sånn det har blitt. Ja. Hva var det jeg gjorde med deg, Kari? Var det så ille at jeg kom til helvete? Du gjorde det slutt, din jævel, den gangen for 40 år siden. Og nå har jeg makt til å sende deg til helvete. Nei. Er det det? Ja, det er visst det. Det var kjekt. Ja. Men det var litt vanskelig å være sitt irritert. Ja. Jeg er ikke en sånn person. Nei. Mitt største mål er en filmproduksjon. Det må jo være å rett og slett kunne drive med dette her fulltid og kanskje leve av det. Ja. Det er laget film. Når du kommer derfra, så kommer du på så husk nå at da snakker du kun til hun. Du elsker ikke han i det hele tatt. Han har du på en måte ikke sett helt ennå. Du kan tenke at du kanskje står helt her nede, at hun har kommet imot deg. Du kommer her og ser hun, så tenker du, oi, faen, jeg har gjort det. Så jeg sa jeg så meg fint strekke. Prøv virkelig å... Vil ikke hun høre hva jeg har å si på egentlig? Nei. Du har hørt det 1000 ganger før. Snur du deg som det, og så prøver du å se litt på han. Hvor er det på en måte han ser? Hva er det han står og ser på for noe? Og så tar du disse her replikkene. Har de en og en ikke? En og en, og så har du litt opphold mellom hver replikk. Tenk litt. Han sier, som om du snakker med han, som om du forventer at han skal si noe tilbake igjen. Ja. Så sier han ingenting tilbake igjen noen gang. Ok, la meg ta en litt praktisk med det. Hvem skulle hatt var det bra? Eller noe som kan sa som finito. Ja. Neste mann. Hvis dere tar oss en gang til, så tar jeg litt bilder av det. Ja, liksom filmer. Vi er fremdeles amatører, så vi har lang vei å gå og bli til proffer. Sånn at du har alle ting på rett plass og til rett tid, og at det blir
bildekvaliteten blir bedre med lyssetting og sånt. Ja, det er vel engasjementet. Jeg husker veldig godt det faste møtet som vi hadde hver uke helt siden fjor høst. De 3 timer vi hadde på kvelden hver onsdag fra 6 til 9. Der er det mange gode minner, synes jeg.